Det er nok en forelesning i IB 115 serverdrift. Jeg har nettopp kommet med noen formaninger til de som er til stede i rommet om at de må begynne på DNS-oppgaver og komme i gang. Det er mye å gjøre, men hvis man leser tipsene som Obligen lenker til, så går det mye, mye lettere. I dag skal vi prate om tre ting, tror jeg. Vi skal prate om FTP. Det tror jeg tar i andre timen. Jeg kunne tatt det først, men jeg tar det i andre timen. Trenger bare en time på det. Og så tenkte jeg at vi kunne snakke om Oblig 4, altså Easy Mailing List, eller egentlig e-postlister sammen med Qmail, da, som er den Obligen dere hadde. Den rakk jeg ikke rett i helga, for da var det svømmestevne for alle penger. Men jeg rekker det i morgen. Men jeg tenker vi kan ta en gjennomgang med de vanligste problemene nå, uansett. Og så passer det fint å ta en liten smakebit på scripting. Jeg lover å, altså jeg skal prate om det hvis dere ser på planen, så kommer det senere. Men jeg tenker at i forhold til Easy Mailing List, så er det kanskje noen som ser at her kunne det vært fint å skripte litt. For det er litt tungvint sånn som vi setter opp. Så det skal vi prøve å gjøre. Så da går vi rett og slett på Obligen. Vi diskuterer den kjapt, og så skal jeg tenker jeg gjøre noen av de feilene som det går an å gjøre, og så ser vi på hvordan vi løser det best. Så første punktet var jo relativt rett frem. Installere Qmail. Da måtte vi bare huske på at vi skulle installere Qmail-run for å få med oss alt sammen som det kjørte. Og så var det ikke så vanskelig, nei, så enkelt å installere Easy Mailing List, for den var ikke med i den stabile utgaven av Debian. Og da hadde vi snakket vi om at vi kunne gå til packages.debian.org og søke det opp. Eller så kunne dere ha endret kildefiler for apt. Det gjorde ikke vi. For da kan du plutselig få med deg mye flere ting enn det du ønsker. Så den gikk greit. Og så kom jo da problemet at vi skal drive og snakke om ting. Og det er jo alltid vanskelig. Jeg prøver å gi oppgaver uten å forklare svaret med en gang. Så i punkt 2 her så sier jeg altså at du skal opprette en e-postliste kontrollert av din bruker, altså ikke av root, ved hjelp av Qmail alias. Og da mener jeg rett og slett at dere oppretter en Qmail-fil. Qmail-liste for eksempel, sånn så du får brukernavnet ditt, bindestrek, liste, alfakrøll, lpc og så videre, hvor dere legger adressene rett inn i fila. Altså dere redigerer den fila med Vim eller Nano eller hva dere foretrekker. Det er en manuell e-postliste. Og den, i prinsippet så fungerer den greit for deg og vennene dine. Men når du har 10.000 venner så blir det problematisk. For det første så er det selve vedlikeholdet dere driver og legger til og fjerner folk. Og så husker vi at vi diskuterte det her med feilmeldinger. At feilmeldinger som sendes av det der, da havner plutselig hos den som sendte meldinga, i stedet for til den som eier lista. Og vi husker også at det var et problem med videresending. Hvis noen hadde satt videresending til en adresse, og de plutselig slutta å bruke den adressa som det var videresendt til, så ville ikke du vite hvem det var knyttet til. Og hvis dere, nøkkelordet her er VERP, Variable Envelope Return Path, som Qmail støtter da. Og Easy Mailing List tar i bruk det. Okay? Så det er ikke Easy Mailing List sitt konsept, det er Qmail sitt konsept, det her med VERP. Så det var liksom den første biten, at dere bare skulle skjønne at ja, vi kan lage det helt enkelt og greit, men det er upraktisk. Og så står det da ganske tydelig i punkt 3 at her skal vi bruke Easy Mailing List. Så derfor så var det var praktisk mulig å skille de to fra hverandre, selv om man måtte følge nøye med. Og så kommer da det her skillet som vi har hatt mange ganger i kurset, at i den første punktet så skal du gjøre det for en e-postliste som er kontrollert av din bruker. Altså du skal klare å opprette e-postlista uten å bruke sudo. Det er liksom konseptet. Hvis det er kontrollert av din bruker, så skal du kunne gjøre det på ditt hjemmeområde, uten sudo, uten noe som helst fiksfakseri. Og så var det noen krav til hva du skulle gjøre. Som var stengt for påmelding. Så den biten skal vi også ta. Og den andre var å lage en sentral e-postliste. Og trenger vi det når vi har sånne fine flotte som er kontrollert av din bruker? Ja, vi trenger det fordi at adressene blir jo fryktelig stygge.
Altså for dere så blir altså e-postlista hetende studd og så seks siffer bindestrek en eller annen identifikator. Det ikke en veldig flott e-postliste for hundeklubben. Studd 123456 bindestrek hundeklubben at domenenavnet liksom. Det ikke kjempefint når du kunne ha skrevet klubben at LPC eller whatever. Så poenget med en sentral e-postliste er en at du får en finere adresse og to at det er selvfølgelig systemadministrator som eieren, så det ikke hvem som helst som kan tukle med den. Så det vi gjorde her, det var jo selvfølgelig å kjøre Easy ML Make med riktige argumenter. Og de to er jo helt like, ikke sant? Det er bare å passe på at det havner i riktige mapper og sånne ting, og det er det som er vanskelig, så jeg tenker jeg skal gjøre det en gang til etterpå. Jeg har gjort det på forelesning før. Men jeg tenkte jeg skulle gjøre det litt feil og litt sånn, sånn så vi kan feilsøke litt. Stengt for påmelding. Hvordan var det vi ordnet det? Husker dere det? Det var flere som husker det. Vi begynner foran her da. Med å fjerne en directory i selve filen som heter da public. Ja, fint. Så poenget er at Easy Mailing List Make er konfigurert delvis av at om filer eksisterer eller ikke eksisterer. Innhold inni har ikke så mye å si. Er det noen som har fått med seg hvordan man styrer arkivering? Nei, jeg har ikke sagt det, men det står faktisk i læreboka. Men det er akkurat samme konseptet. Det er en fil som heter archive. Eller kanskje det er archived. Det husker jeg ikke. Men poenget er en del av de sentrale tingene for en liste, som da om den er offentlig, om den arkiveres. Det er kanskje de to tingene som er viktig. Styres av om filer er til stede eller ei. Og det der med å arkivere filer er jo innmari fint. Eller arkivere e-postene, for da får du et arkiv, og så kan man hente det ut igjen. Så betyr at en som meldte seg inn i lista nå kan se hva vi pratet om for 14 dager siden. Eller to år siden. Og det her er grensesnittet, så når vi var i Aptitude, når vi søkte etter QML, så fikk vi et webgrensesnitt. Det er da et webgrensesnitt som snakker med det arkivet for å hente ut informasjon derfra, hovedsakelig. Så der var sitt. Ja. Og så det jeg ville ha, det var rett og slett hvilke kommandoer du hadde brukt, nøyaktig for å gjøre det her, og hvilke mapper det lå i. Og det er fordi at når jeg skal rette, så kan jeg fort se hvis noe er feil. Så jeg ser nå at i alle fall alle sammen har klart å levere en rapport og greier. Jeg har alt sammen på laptopen, så det er bare rettingen som gjenstår. Så nå tenkte jeg å gjøre ting feil med vilje. Se om vi kan bruke loggen for å finne feilen. Og så skal vi ta litt scripting. Og that's it. Så hvis dere i løpet av den pratingen her kommer på noe som dere har lyst til å spørre om, så er det selvfølgelig bare å spørre i vei. Så jeg tenkte jeg skulle lage en sentral e-postliste. Så dere ser på prompt at jeg allerede er root, who am I? Og så hvis vi har glemt alt, så står det her veldig godt forklart. dir.localhost. Ikke sant? Hvis man lurer mer, så husker dere at dere kan skrive mann, og så får du mer nedover hva de tingene her er. Og da skal vi se, dir.ja. Og vi husker at de sentrale e-postlistene, de var knyttet til aliasbrukeren. Det er bare sånn det er definert. Man kunne i prinsippet sagt at det var knyttet til root sin konto, men sånn er det ikke. Så et eller annet sted hjemmeområdet til alias, så lager vi en mappe hvor det her er styrt. E-postliste klubben da. Dotten. Alias, Gmail, og da vet dere at det skal, etter Gmail så kommer navnet, ikke sånn, lokaldelen. Og så kommer lokaldelen en gang til. Og så trenger vi ikke alfakrøllen, men LPC 160 i molde.no. Her er det jo flere ting vi kan gjøre feil. Vi kan for eksempel skrive feil domenenavn. Det er artig. Vi kan skrive noe annet enn klubben der. Altså, du har klubben der, men her kunne du ha skrevet klubb. Skal vi prøve å... Nei, vi begynner med en feil da, så får vi se etter hvert.
Og det her har dere gjort, dere ser alle de her filene som er laget nedover. Alle sammen peker da til den mappa som vi hadde her. Og alle sammen vet hva jeg har gjort feil. Eller? Hva gjorde jeg feil? Så langt. Nei, jeg har ikke skrevet noe feil. Kommandoen er riktig. Altså, det er greit å spørre. Nei, jeg har ikke skrevet noe feil i kommandoen. Men jeg har glemt å passe på at filene er eid av alias-brukeren. Ikke sant? Så det skal vi prøve å se om vi får til nå da. Så det her var adressen vi skulle bruke. Da får vi ta en tur til klubben. Og så tar vi og skriver oss på subscribe. Sånt. Og da trenger vi ikke ha noe emne, men det er kjekt å ha likevel. Subscribe, LPC 160, send. hvis vi hadde gjort sånne feil med at lista faktisk ikke fantes, da, så hadde vi selvfølgelig fått tilbake svar direkte i Gmail, eller hvor nå du sendte det fra. Men hvis den feilen som er her, da, så er det ikke sikkert at du får noen feilmelding tilbake. Så da, hvor går vi og leter den da? Hvis ting ikke funker. Okay, vi fikk ikke noe e-post tilbake, ja. Neste. Ja, jeg vet du gjorde det. Ja, vi sjekker loggen, ikke sant? Men det her er sånn som vi gjør, uansett hvilket program det er, og det er derfor jeg gidder å ta det her nå. Uansett hvilket program det er, så må vi gå og sjekke loggfilene. Men før vi gjør det, så må vi sjekke at programmet faktisk kjører. Så jeg bare sjekker her nå at, nei, jeg har faktisk fortsatt ikke fått noe svar. Så ting funker ikke. Så da, i det tilfellet her sier jeg det er Qmail vi holder på med, så kan vi bruke Qmail-kontroll. Stat. Jo da, den har vært oppe veldig lenge. Så er det en i køa. Det er kanskje den der feilmeldingen vi får se. Men uansett, det første vi gjør er å sjekke om det faktisk kjører. Hvis det kjører, så må vi sjekke loggen. Varelogg. Og hvis vi er heldige, så heter det det samme som programmet. Apache 2 eller Qmail eller hva noe der. Så ser vi at noen av de der er filer, og noen av de er mapper. Og det er rett og slett fordi det er forskjellige tjenester. Så den mappa vi står i nå, det er den tjenesten som sender, mens den som tar imot er den som er selvfølgelig SMPTD. Og nå siden vi holder på med Qmail, så er det jo de her rare filene med en alfakrøll først, og så en timestamp som er umulig for oss å skjønne. Da kan vi ta den der timestampen hvis vi vil. Skal vi se. Og så heter vel det programmet Thai64nlocal, kanskje. Så den fila der, den som jeg markerte her oppe, den har kommet fra 27. oktober. Men når dere skal feilsøke, så er det som ofte det som har skjedd her og nå som gjelder. Så i det tilfellet her så er det current dere skal se på. Hvis det hadde vært for Apache, så er det den uten noe nummer bak, ikke sant? For der nummererer de. Så den nullte er den neste nyeste, og en er den nest nyeste, og så videre. Så vi kan se på current. Og da kan du godt åpne den i en editor. Så det er ikke noe farlig å gjøre det. Men som regel så er det som ikke funket, det er på slutten, så da kan du prøve å si tail. Og så ja. Kan vi også sende det der til Thai64nlocal hvis vi vil, for å få de rette klokkeslettene foran, så vi ser at det her var nå nettopp. Og det kom en e-post fra hansfngmail.com, og den ble mottatt. Alt ser jo helt supert ut. Gjør det ikke det? Vi kan ta bort den første biten der. Trenger ikke datoen. Ta bort den der.
Så om vi ser bare klokkesletta, så ser vi fortsatt her borte at jo da, message accepted. Så meldingen kom inn, og det der stemmer vel litt med det som sto her når vi tok QML control stat. Så er det, det er en melding i køen her som ikke har havnet noe sted. Så hva skjer etter at den er mottatt? Jo, da leveres, prøver vi å levere den lokalt. Så da er det neste logfil da. Og nå er det jo ikke gitt at jeg finner det jeg leter etter her. Det kan jo tenkes at dette blir en mislykket demo, men vi prøver igjen. Tail, current. Og her var vi jo litt heldigere da. Her står det, unable to open QML klubben default. Access denied, access denied, access denied. Ok. Da begynner det kanskje å ringe en bjelle om at det er feil, enten feil rettigheter eller feil eier på filene, rett og slett. Så da kan vi jo prøve å rette det. Vi kan ta oss en tur til ser vi at root qmail og spesielt den her, altså alle de her filene her som er symboliske lenker, de er det ikke så farlig hvem som eier, for de peker bare en sted. Så lenge du kan følge de, så er det greit. Men vi ser at den her e-postlisteklubben, den har et problem. Den er bare, den er eid av root. Så når Easy Melodies prøver å bruke aliasbrukeren for å lese det, så går det veldig gærent. Så da må vi gjøre sånn. Og det her var det sikkert noen flere som gjorde. Og da kan vi godt, for det første kan vi nå se, hvis vi er heldige så, nei, vi ser om vi kan få den til å flushe det her da. Stat. Nå flushet jeg køa, og nå står det ingenting i køa, så muligens har jeg fått svar i Gmail. Så vi klarte å få vekke livet inn. Ja, der kom en gitt. Så det kunne dere ha gjort, dere som sleit med det her. Nå tenkte jeg at nå skal jeg lage en ny liste og gjøre det på den måten som det er lurest å gjøre det. Bare sånn så vi har gjort det en gang også. Så nå er jeg her hjemme i hjemmeområdet til root en tur. Og så er hele poenget at jeg skal egentlig lage den der lista som aliasbrukeren. Så da er det jo mye enklere å bare skifte bruker. Oi, oi, oi. Who am I? Nå er jeg alias. Det er sant, jeg har byttet til å være han. Dere kunne også brukt sudo. Nå er jeg altså root igjen. Så dere kunne sagt sudo som bruker alias. Så kjør den her easy mailing list make og så videre. Og det fungerer faktisk helt fint. Altså du kan prikk, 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 prikk. Det er ikke noe gærent med det, men ulempen her er at jeg må fortsatt huske å skrive alias. For hvis jeg skriver bare tilde, da ekspanderer det til hjemmeområdet til root. Og det tenkte jeg kunne vise dere en gang. Sudo. Jeg har skrevet alias. Touch. Jeg skal bare prøve å opprette en fil, og så skriver jeg tilde. Test 1. Så hvis den der kommandoen var kjørt som aliasbrukeren, altså hvis den der hadde blitt tolket som den var aliasbrukeren, så skulle det vært forsøkt å opprette der. Men dere ser at feilmeldingen jeg får er at rootmappa ikke finnes. Og det er rett og slett for at den der tilden den ekspanderes før, den tolkes før du skifter bruker. Da finnes det andre måter man kan gjøre det på hvis man har lyst. Man kan si sudo alias, nei, unnskyld, su. Da skifter jeg til aliasbrukeren. Og så kan jeg si at jeg skal kjøre en kommando. Men da gikk det bra. Og hvis vi tar så ser du at test 1 var dukket opp der. Så prøver jeg opps på denne forskjellen at når du bruker sudo minus u, også et brukernavn, så vil alt det som skjer i skallet etter der bli tolket som om du er root-brukeren, fortsatt. Skal vi gjøre det enda klarere, kanskje? Se her. Dette blir bra. Echo home.
Variabelen home den inneholder hvor du hører til den. Sånn. Ser du forskjellen? Så bare vær obs på det her. Jeg vet at det er noen av dere som tidligere har kurset har kjørt sudo, og så har dere fått rare feilmeldinger, og det er det fordi at det som kommer etter sudoen blir tolket som den brukeren du er før sudo blir aktivert. Så det er i alle fall konklusjonen her. Hvis vi skal gjøre det her aller enklest, så kan vi enten skrive hele greia inn i prikk, sånn. Eller så blir vi alias og skriver det der. Og hvis vi gjør det, så kan vi bare skrive tilde. Og der er ikke ekspansjonen klar. Skal vi se om det er fordi at det er i feil skal. Ja. Hvis vi gjør sånn da. Sånn. Fint. Whoami er alias. Da skal vi lage en ny liste, og så skal jeg ikke plage dere mer med det her. Make. Tilde. Den tilden går nå til alias, for jeg er aliasbrukeren. E-postliste. Tull da. Sier vi brukte opp klubben i stad. Gmail. Tull. Tull. LPC160imolde.no. Nå skal jeg gjøre en feil her for moros skyld. Jeg skal gjøre to feil. Jeg skal skrive én der og to der. Nei, det er ikke noe vits å gjøre den feilen der. Skal vi holde nøye med å gjøre den der? Ok. Så det som skjer nå, det er jo at jeg slipper å bry meg om å skifte eier på lista, for jeg kjørte kommando som alias, og jeg slapp å skrive tilde alias, fordi at jeg var aliasbrukeren, så den ekspanderte helt fint. Sånn. Der står det, ja, fint, sånn som det skal, og da skal jeg prøve å sende til. Nå har jeg gjort en feil til med vilje, ikke sant? Jeg har skrevet tull 1 der, i stedet for tull. Og så skal vi se noe artig her. Hvis jeg sender til tull 1. Nå skal vi riktig nok skrive, ta det til subscribe, så det kan vi jo ha med her da. Subscribe. Hvordan tror dere det går? Er det noen som har en følelse av hva som skjer? La oss hoppe tilbake til kommandoen. Jeg har altså kjørt den her. Ja, så jeg har laget en sentral e-postliste som lagres i den mappa der. Den har tilordnet den der QML-alias-fila der. Og så har den det der som e-postadresse med alfakrøll imellom. Ja, så vi har ett forslag her som sier at det funker. Men han er jo inne på noe at det er noe rot her selvfølgelig, siden vi har skrevet forskjellig, så det, helt kommer det ikke til å fungere, men så har du tror det funker. Er det noen andre forslag? Når jeg sender til tull 1 altså, ikke til tull, men til tull 1. Yes. Det er faktisk det der, er den biten ett bindestreken som beskriver hvilken adresse du har definert. Jeg har definert adressen tull, ja. Ikke tull 1. Så derfor, men bare for å bevise, så sender vi til tull 1 først. Så går vi til innboksen vår. Og her kom det, ikke sant? Da sier den meldingen som kommer her nede, sier serveren vår, altså min server, sorry, invalid mailbox name. Det finnes ikke. Ok, da prøver vi igjen. Tull. Og da skal vi, nå skal vi skrive tull da, ikke tull 1. Så den adressen finnes. Den er definert. Men det er et eller annet som må slutte å virke. Det er aldri sånn at hvis du gjør en skrivefeil i en kommando, så bare virker det helt magisk. Så hva skjer nå? Jo, vi sendte inn. Confirm.
Ser dere feilen? Det står tull 1, gitt. Så når jeg tar svar her for å melde meg på, så står det tull 1, og så står det SC for subscribe, og så står det da en hash, eller en nøkkel, og så står det adressen min. Så hvis jeg bare sender den her nå, som da egentlig skulle ha gjort at jeg ble påmeldt, så fikk jeg sorry, invalid mailbox name. Og den der, den er tøff å skjønne. Du har gjort alt rett, e-postadressen funker, men hver gang du trykker på subscribe, så kommer du ikke inn. Og det her var det noen som også gjorde. Skal vi se om vi klarer å fikse det uten å gjøre alt på nytt? Selvfølgelig skal vi se om vi klarer å få til det. Så da går vi inn i e-postlist. Skal vi se, vi må gå til alias-brukeren, ja. Og inn i den mappa som inneholder all konfigurasjonen, og det var den som het tull. Og der ligger det helt masse, så archived, det er den som styrer om det arkiveres. Og da lagres det i den mappa som heter archive. Og der har vi public og så videre. Men hvis vi nå ikke visste noe, hvis ikke vi visste noe om hvordan det her virket, da bruker dere grep. Dere søker altså gjennom alt sammen for å finne hvor er feilen. Og dere vet at tull 1, det var det som var feil, ikke sant? Det skulle jo vært tull. Så hvis jeg finner en eller annen fil hvor det står tull 1, så er det feil. Så her ser vi header add, der står det tull 1, og out local. Så er det to filer, og så kommer det en feilmelding for at jeg prøver å søke gjennom en mappe. Men jeg får altså to filer, så hvis jeg tar header add og out local, og det her, hvis dere ser etter noe, så ser dere at det her er rett og slett en mal. Så hvis jeg nå hadde lyst til at det ikke skulle være noe sånn hjelp til brukerne, så kunne jeg tatt bort den. Jeg kunne ha skrevet, tatt bort den der. Altså, på en måte, det her er den som alltid kommer med. Ja. Next. Og så sier vi tull. Og så prøver vi bare en gang til, bare for å se at det funker. Og da ja. Tull. Tull. Sånn. Dette er litt kjedelig fordi vi vet at det funker. Der står det, ikke sant? Det står tull, hjelp, og så bla bla bla. Så tar vi subscribe og send. Og alt sammen er fint, og så får vi et svar til slutt om der kom den. Velkommen. Og så skal vi se om vi får, hvis vi ser på VIS-originalen. Scroll, scroll. List help, list subscribe, og så videre. Det der er det som kommer fra den fila vi nettopp redigerte. Ja. Og da tenkte jeg at vi skulle bruke de siste 10 minuttene til å skripte litt her. Bitte litt rande. Men nå har jeg i hvert fall prøvd å vise dere de tingene som kan gå gærent. Og essensen er på en måte at du vet ikke helt hva du har gjort gærent før du har sjekket i logfiler. Og det er jo en fin ting å kunne. Ja. Skal jeg være meg selv da? Begynne med det. Der har jeg en e-postliste. Jeg skal lage en ny en. Ja. Liste 2 da, kjempekreativt. Qmail, liste 2 da. Håper ikke jeg har brukt det. Og så må vi også huske brukernavnet. Det er her dere skriver stud, også 6 tall, men jeg har bare hans. Jeg er heldig der. Liste 2, at LPC, men så skal vi ikke ha med atten da, det glemmer vi. LPC160@himold.no. Det er kommandoen jeg skal kjøre. Og som noen har påpekt her, så gjentar vi liste 2 der og der. Og hvis vi er veldig paranoid, så i stedet for å bruke tilde, så bruker vi tilde brukernavnet. Så vi har altså gjentatt brukernavnet 3 plasser, og navnet på lista 2 plasser, pluss at vi oppgir navnet på serveren. Dette er helt åpenbart ugunstig. For det er så fort å gjøre feil. Altså, du gjentar, dere vet jo det at
ja, jeg vet ikke om Kaja prater om det, men dry-prinsipp i programmering. Don't repeat yourself. Ja, du skal aldri gjøre noe om igjen. Da skal du lage en funksjon som gjør det, så kaller du den funksjonen flere ganger i stedet for å skrive linjene flere ganger og så videre. Så hva hvis vi lager en MLM MyMake. Så vi lager vår egen en. Så limer vi inn den der. Og for å slippe å opprette så masse lister nå, så skriver jeg bare echo foran. Da skriver vi ut den kommandoen i stedet for å kjøre den. Så nå har jeg tatt en kommando og dyttet den inn i der. Hvis jeg da skriver bash og så filnavnet bak, så kjøres den kommandoen som er inne i fila. Så vi burde jo selvfølgelig starte med hello world. Så nå skal jeg legge inn hello world først. Echo hello world. Ja, ta med et utropstegn nå. Ja, kan jo gjøre det. Men den neste linjen er den jeg egentlig er opptatt av da. Men uansett, dere må få lov til å se det. Ok, så Echo skriver det bare ut på skjermen, det er ikke noe mystisk med det. Så det jeg egentlig er opptatt av, det er hvordan vi skal få frem den linja der uten å skrive de tingene hele tiden. Og det gjør vi ved å definere variabler. Det kan vi gjøre på kommandolinja også. Så me kan være et variabelnavn. Og det kan være lik hans akkurat nå. Hvis du har lyst til å se innholdet av den, så må du bruke dollartegn foran. Og sånn er bash. Det er utrolig irriterende, men altså når du har tilordning, så er det uten dollartegn. Når du bruker den for å hente ut verdien, så er det med dollartegn. Ja, ok. Lev med det. Så med hjelp av det der, så kan jeg vel, hvis jeg tar bort den der, så definerer jeg et par variabler her. Ja. Jeg tror jeg kaller det username i stedet for me. Så username er hans. Listname, liste 2. Så det er på en måte konfigurasjonen, og så bruker du det de plassene du har lyst. Skal vi se. Change one word. Nei, ikke den. Dollartegn. Username. Sånn, og så har vi den her borte. Der. Og så har vi en der, det ble mennesk sånn. Så vi har altså brukt username tre plasser, og listname hadde vi her. Så hvis vi nå kjører den samme, så står det akkurat det samme der, men jeg har kontrollert det med variabler. Og det er bare én plass jeg kan gjøre feil. Så hvis jeg nå er så dum at jeg skriver hans XX der, så skjønner jo dere at den dukker opp på alle tre plassene. Og det her er hvorfor vi skripter. Jeg kommer til å gjenta det her når jeg snakker om skripting i en egen forelesning. Men vi skripter for å unngå å gjøre feil. Det er to grunner. Unngå å gjøre feil. Dokumentere hvorfor vi har gjort, hva vi har gjort. Så enten når vi gjør ting mange ganger eller når vi gjør det sjeldent. Begge deler lager vi skript for. Så her har vi også fått det til sånn at det går i den brukeren der, og ja, alt sammen er fint og flott. Men det her funker jo veldig fint for en, ja, jeg synes det var litt rart å skrive bash foran hele tiden. Ja, det kan vi ta neste gang. Det er ikke sånn at du må gjøre det, men akkurat nå gjør vi det. Hvis jeg hadde vært alias-brukeren da, hvis jeg også har lyst til å lage en generell liste, en sentral liste, mener jeg, da knytter jeg det til alias-brukeren. Så er spørsmålet, er denne kommandoen riktig? Dere skal få se på den litt. Nå lager jeg altså en sentral liste knyttet til alias-brukeren, ikke til en vanlig brukerkonto. Something wrong with this command? Nei, det er plutselig engelsket. Yes,
Nei, det helt riktig. Jeg må, for å få riktig eier på lista, så må jeg bruke noen sudo-greier. Så den, den ene tingen, helt enig. Jeg burde kjørt kommandoen som alias-brukeren. Ok, så det er ett poeng for den. Men det er ikke det som er den største feilen her. Det er å begynne bortover og se da. Gir det her mening? Ja eller nei? Ja, klart det gir mening. Du oppretter en mappe hos alias-brukeren. Er det her riktig? Bortsett fra at jeg ser at punktum er dette bort da. Det er en skrivefeil da, men det skal være et punktum der. Ja, det ser også riktig ut. Du oppretter en QML-fil i alias-brukeren. Er det der riktig? Det er feil, ja. For at det er en sentral liste, da skal ikke brukernavnet stå foran. For alle andre så skal det det. Så det betyr at skriptet vårt er nesten lurt, men ikke helt. Så nå er det vi kan ha mulighet til å lage det skriptet litt bedre hvis vi vil. Men jeg skal fikse den feilen her borte først. Ja, der, ja, men det var bare tilfeldig. Så, men vi kan godt dytte det inn der også. Det kan jo være fint det å ha det der. Jeg var ikke så opptatt av det, men jo, gjerne. Og så er list name. Ok, så det her betyr altså at når vi kjører det som alias-brukeren, så er det den her uten brukernavn vi vil ha. Ikke sant? Vi vil ha sånn som det der. Nå skal jeg bare kjøre skriptet en gang til, med bash foran. Så hvis jeg er meg selv, altså, så burde jeg kjørt den varianten, riktig nok ikke med alias der, men det der er den riktige hvis jeg skal lage en sentral liste. Ja, da må vi bare klare å switche mellom de der da. Ja, ok. Og da må vi ha if da, ikke sant? Da begynner det å bli programmering ut av det her. Så if, og når man tester noe i bash, så gjør man det sånn. Så sier du den, og så kommer den linja du skal, og så kommer det else. Og så kommer det fi. Og så vet jo dere at jeg er gæren på innrykk for at dere skal klare å lese koden, så det må vi ha. Nå er det litt for store bokstaver her. Så hva er det vi skal teste? Jo, det er ja, hvilken bruker vi er, ikke sant? Og dere har jo sett meg bruke who am I. Og da kunne vi ha brukt den kommandoen, men så er vi, holdt på å si, så heldige at det er en annen kommando vi kan bruke. Hvis det, en annen variabel vi kan bruke. Hvis dere lurer på alle variablene som finnes, så skriver dere env, som er kort for environment. Og da kom det en lang liste, ikke sant? Slitsomt å lese igjen. Og hva er arbeidshesten for å finne ting? Jo, det er grep. Så det jeg har lyst til å finne, det er en variabel som inneholder brukernavnet mitt. Så enten så kan jeg gjette at den heter noe med user, eller så kan jeg søke etter hans. Og her er det bare erfaringen deres. Så akkurat nå så kan vi bruke hans. Og der ser vi at her er det en hel haug med variabler som inneholder hans, men det er vel kanskje den user som er mest naturlig å bruke, ikke sant? Hvis jeg nå hadde søkt etter user, så hadde jeg fått ingenting. Og så hadde jeg ikke visst om det var med små eller store bokstaver. Og da kan det være en ny ting om grep, at du kan hive på en minus i der. Der er den ikke case-sensitiv, så da vil den ha funnet det. Bare for å sjekke at dette stemmer, så tar vi echo user. Greit. Så her var vi root. Echo user, den inneholder root. Når vi er root. Ja, ok, så den variabelen funker. Supert. Så da kan vi, og da er det sikkert noen av dere som allerede nå ser at den der username-variabelen som jeg lagde der, den trengte jeg jo ikke lage, for vi har jo allerede user. Så vi kan ta bort den, og så kan vi ta alle linjer og bytte ut username med user. Sånn. Og så kommer den testen da. Og de her klammeparentesene, de må dere bare leve med. Så vi skal sjekke om user. Ja, hva da? Jo, hvis den er lik, la oss si root da, for morgenen. Nei, skulle jeg si at hvis den er ikke
ikke er lik alias, det er en start. Alias. Så hvis den ikke er lik alias, da må vi ha den varianten her borte med username først. Ikke sant? For da er den brukerlista knyttet til brukeren din. Hvis du er aliasbrukeren, så skal du bruke den sentrale liste. La oss se om det her funker da. Ok, så nå kjørte jeg med som meg selv. Da kommer automatisk brukernavnet mitt, brukernavnet mitt, brukernavnet mitt. Liste 2, liste 2, liste, liste 2. Ja, ser bra ut det der, ikke sant? Og vi bare gjør oss oppmerksom igjen på at inni her så står det nå det eneste konfigurasjonen jeg har er list name. Jeg sier ingenting om hvilken bruker jeg er. Så skal vi bytte hit, og så skal jeg bry alias brukeren. Og så skal jeg si bash. Og så var det sånn at jeg var så dum at jeg lot det skriptet ligge i mappa til Hans. Easy MLM my make. Og da skjønner dere at det skriptet burde sannsynligvis ligge i en helt annen plass, sånn at det var tilgjengelig for alle sammen. Men nå kjørte jeg den altså som aliasbrukeren. Tilde alias, liste 2, uten alias foran. Ja, dere skjønte at det ville bli svaret uansett. Så veldig mye mer enn dette trenger dere egentlig ikke for å kunne automatisere en hel masse ting. Så vi skal gjøre litt mer av dette senere i kurset. En annen ting vi forresten ser er at vi trenger jo ikke den der tilde user og sånn. Vi kunne ha forkortet det her enda mer. Og vi kunne lagt til en test på om du var root. Hvis du kjørte kommandoen som root, så måtte du passe på å bruke su for å bli aliasbrukeren. Eller du kunne kjørt sudo-kommandoen og så endret eier etterpå. Det er masse muligheter her, så du kunne testet for alt mulig. Så kunne du for eksempel sagt at noen bruker ikke skulle få lov til å være det her. Testet at de tilhørte en eller annen gruppe og så sagt at nei, du får ikke lov til å ha e-postliste. Og så videre og så videre. Men vi kommer tilbake til skripting. Det var en bitteliten smakebit. Det blir ikke del av eksamen. Det har vært del av eksamen tidligere, men det blir det ikke den gangen her. Det er en liten forenkling av kurset. Dere skal få tydelig informasjon om det etter hvert. Men da tar vi en pause, og så prater vi om FTP etterpå.